Membrantransport er transport av molekyler og joner over cellens membraner. Membrantransporten er enten aktiv, det vil si at det kreves energi for at den skal gå, eller den er passiv. Den går av seg selv, krever ikke energi i form av ATP. Ulike proteiner deltar i transporten, dels for å danne kanaler, og dels som å være bæremolekyler. Transporten foregår både over membranene som omgir cellens organeller, og over selve cellemembranen. Over organellemembranene transporteres spesielt proteiner og kalsiumioner og hydrogenioner. Over cellemembranen transporteres ioner av ulike stoffer som cellen trenger, for eksempel glukose, aminosyre og en del ioner. Ionetransporten er dels ledd i cellens pH og volumregulering, og dels bidrar den til skjevfordeling av ioner som ledd i generering av membranpotensial, altså forskjellen i elektrisk spenning mellom innsiden og utsiden av cellen. Det er anslått at transportsystemet som skjevfordeler mengden natrium- og kaliumioner på innsiden og utsiden av cellen, alene krever ca. 1/3 av kroppens totale energiforbruk i hvile. Det er to typer membrantransport. Passiv transport og aktiv transport. Den passive transporten er altså ikke energikrevende. Det foregår ved diffusjon gjennom lipidlaget, diffusjon gjennom vannfylte proteiner i lipidlaget, eller ved binding til transportproteiner i lipidlaget. Den aktive transporten krever energi. Og da er det eksocytose og endocytose som er hovedtypene. Eksocytose er transport av stoffer ut av cellen, ofte mot en konsentrasjonsgradient. Endocytose er transport av stoffer inn i cellen, eventuelt fra en organelle i cellen til en annen. Vi har altså ulike transportmekanismer. Det kan være A, diffusjon av fettløse stoffer gjennom lipidlaget, og det er altså alltid passiv transport. Eller B, diffusjon av uorganiske ioner gjennom vannfylte proteinkanaler. Eller C, transport av ioner og vannløselige molekyler ved hjelp av transportproteiner, eller såkalte transportører, i membranen. Stoffer som skal transporteres bindes til transportøren på den ene siden av membranen, i figur 1 og 2, nederste bildet, og frigjøres på den andre siden, punkt 3 på nederste bildet, og transporten kan her være både aktiv og passiv. Vi har forskjellige typer proteiner som finnes i cellens membraner for å transportere stoffer både inn og ut. Vi skiller mellom uniporter, symporter og antiporter. En uniport transporterer bare ioner eller molekyler gjennom membranen. En symport transporterer flere ioner eller molekyler samtidig, men i samme retning. Og en antiport transporterer en eller flere ioner eller molekyler samtidig, men i motsatt retning av hverandre. Litt mer om eksocytose og endocytose. Det er altså to energikrevende prosesser. De forbruker altså ATP. Eksocytose er altså noe ut av cellen, og det kan tilføre nytt materiale til cellemembranen. Her smelter intracellulære vesikler sammen med cellemembranen og frigjør sitt innhold til cellens utside. Endocytosen er altså noe inn i cellen, og det kan også være transport mellom organeller i cellen. Her fraktes altså stoffer fra cellens overflate inn i cellen ved at cellemembranen bukter seg inn og det dannes en grop i membranen som avsnøres til en vesikkel og transporteres dit den skal brukes.